God dagen alle sammen, velkommen til en ny videoanmeldelse her på forsvingende.com og YouTube-kanalen Forsvingende. Jeg skal prate litt med Plate presenterte uke 14 i radioprogrammet mitt i dag. Uke 14 så presenterte det nye konsertalbumet til Danske Kandis med hele 27 låter, det er et dobbelt album. Plata den heter 35 års jubileumskonsert, Live in Concert står det på coveret. Plata den inneholder låter fra hele Kandis sin lange karriere fra 1989 og frem til i dag. Så de låter fra veldig mange av de ulike albumene de har innspilt i live-versjoner fra en konsert de har hatt i forbindelse med sitt 35-årsjubileum nå i 2024. Kandis, de er jo, jeg kaller dem lokomotivet innen dansk dansebandmusikk. Johnny Hansen heter vokalisten som har frontet bandet i alle år, og han har mye å se på dansk TV. Han er med på veldig mye forskjellig på dansk TV, hvis jeg ser på det. Så dukker han Johnny Hansen opp i mange ulike sammenhenger på TV, ikke bare i Kandis-sammenheng. Han er jo sønn til Bjørn Hansen, som sang i bandet Bjørn og OK. Så han kommer fra musikalsk familie og har før fått dansemusikken inn med farsmjølka, får vi vel si. Johnny, han synger veldig bra, og han er en veldig fin frontfigur i Kandis, veldig folkekjær artist i Danmark, vet jeg. Så han er det mange som setter pris på. Kandis er et band som er veldig, veldig bra. De er absolutt verdt betegnelsen lokomotiv. Så de har jeg alltid hatt sansen for, helt til jeg begynte å kjøpe plater med dem på midten av 90-tallet. Jeg var på en dansegala på Lillehammer med Kandis midt på 90-tallet, cirka sånn 95. Og da ble jeg veldig begeistret for det bandet og kjøpte flere til albumet deres. Og nå har jeg vel stort sett alle låter, alle albumet i samlingen min i arkivet mitt, enten fysisk eller digitalt. Ja, digitalt i hvert fall, den fysiske platen har jeg solgt, men jeg har i hvert fall alltid hatt sansen for Kandis. Og denne plata, den skuffer ikke, for å si det sånn. Her er det veldig mye bra. Og det er variert, det kan de spille inn og gir ut og framfører. Det er både litt mer moderne, med litt sånn moderne poprytmer, og så har du også de gamle, kjente svenske toppslagere, som er hentet mange av dem, hentet fra Sverige. Vi har jo en lille ring av gull, tra-la-la-la-la-la, det er en av seg gode gamle Kandis-låter. Og så har du en som jeg er veldig glad i, som også er med på denne jubileumsplata, nemlig Lonnie fra Berlin. Du er fin som jasmin, du-du-du-du-du, la-la-la, la-la-la-la-la, la-la-la, Lonnie fra Berlin. Sånn går den sangen, bare for å ta et par smakebiter på noter som finnes der. Så det er mye sånn trallvennlige låter, mye til at mange har fengende refrenger som fester seg lett i hugget. Så det er en plate som både kan danses til og brukes som ren festmusikk hvis du ønsker det. Så det er absolutt veldig bra. Jeg har gitt toppscore på terningen i radioprogrammet mitt. 6 på terningen ble til Kandis og jubileumsplata. Jeg gir veldig høye terningkast på Kandis, som har fått 6 av meg flere ganger. For de har absolutt det som jeg synes et danseband skal ha. Det er variert, det er liksom hovedvekt med uptempo låter. Det er litt viktig at de har mye svingende uptempo låter, og at de har variasjon, og at de har dansbarheten inne på alle låter. Og det har absolutt Kandis, og de er i særklasse i Danmark. Det finnes flere band i Danmark som er tett oppunder Kandis, men Kandis er nok å regne som Danmarks svar på Ole Ivars og vikingarna, for å si det sånn. Vikingarna i Sverige, Ole Ivars i Norge, Kandis i Danmark. Så det er jo ikke mye mer å tilføye. Ternika 6 til plata, 35 års jubileumskonsert, og du finner på Spotify. Du kan søke den opp der, eller hvis du bruker noen andre digitale plattformer, så kan du prøve å søke der, så skal det ligge der. Om plata finnes som CD, det er jeg usikker på. Men det er mulig du må til Danmark for å få tak i, det kan ikke jeg svare på. Men uansett, søk den opp på Spotify, for den er vel verdt å ta med seg. Så kan det stum få 6 på terningen fra undertegnet.